Halla folkens, velkommen tilbake til en ny vlogg på kanalen. Og ikke hvilken som helst helg, for vi skal nemlig til retrospillmessen i helgen her. Så det vi har gjort nå er at vi har vært på sjøsiden, kjøpt med litt sånn der alkohol som må til. Og da har jeg bare hentet noen vitaminer, og så skal jeg til mamma nå, og så skal vi dra rett til Sandefjord. Så det her blir fett. Dagen i dag går jo ikke til messa, det går jo mer til sånn sammenkomst med andre som skal på messa. Vi to skal ut og spise i Sandefjord og kose oss, ta noen øl og noen rammer bodegrom også. Så er det snakk om kanskje en bytur da, ute i Sandefjord. Ja, det kan være. Her er dagen i dag går med på, ja. Og så får vi se i morgen, da blir det messa. Dere som ikke liker alkohol, dere kan bare klikke ut av videoen, for jeg kommer til å ta smakstest av en øl hvertfall, som har med mango å gjøre, og jeg elsker mango. Så da er dere klar over det. Da jeg kommer til mamma, si hei! Hun vil ikke være med å si hei. Å faen, katta er jo her inne, jo. Hei. Hei. Vil du si hei, da? Vil du si hei? Hvem er du, da? Hvem er du, da? Nå skal vi dra videre til Sandefjord. Si ha det, pus. Ha det. Ja. Ha det. Så tenkte jeg skulle vise dere sånn kjapt liksom, hvordan det ser ut her da. Her er døra. Det første du ser til høyre her er badet. Det er ganske stort bad egentlig. Jeg håpet litt på badekar som vi hadde i fjor, men det ble det ikke. Det ble en ganske stor dusj i stedet for. Stort speil, vask, hårføner, dass. Ja, helt greit bad. Så går vi legger inn, så har vi bare sånn fantastisk flott speil her. Og så er det her selve rommet vårt da. Og noen gang så ligger du i senga. Har du merket det de gangene jeg plukker? Ja, men hver gang jeg kommer på et hotellrom, det første jeg gjør alltid da, er å teste senga. Du legger det alltid i senga? Alt i senga når jeg først kommer på et hotellrom. Det er en gigastor seng, jeg skal ikke klage på det her. Nei, det er bra altså. Tipper deg 1,80. Og så fikk vi med sol, og vi fikk med litt bord. Vi fikk en ok utsikt mot kirkegården, så jeg vet ikke helt om, ja. Er det det? Ja, se gravsteiner og sånt herfra, vi vet. Og så har vi minibar da, riktig nok. Det er digg. Rommet her kostet ca. 2005. Jeg husker ikke helt hva det ble på, men det ble på 2000 eller annet. Det ble 350 ekstra for at han skulle være med. KG eller P? Første etasje. Det tror jeg er feil. Jeg tror det er KG eller P som er riktig. Nei, det var første eller rett. Jeg har vært i butikken. Jeg hadde egentlig planlagt å vlogge til butikken, men så måtte jeg svare på en liten kommentar jeg hadde fått på YouTube. For folk reagerte på at jeg hadde så forferdelig skitne fingre på Vish-videoen. Og du tar deg nær, vet du. Nei, nei, nei. Jeg tok jo ikke nær. Jeg valgte å svare på dette fordi jeg har vært så handy at jeg har skiftet dekk, kjærlig, ikke sant? Og det som er at det er sånn smørolje på boltene som gjør at jeg ser skitten ut. Nå ser jeg ikke så skitten ut lenger da, jeg gjorde det på denne videoen. Men da fikk jeg jo kjøpt noe øl, og jeg kjøpt noe sånn bacon-svor, som jeg ikke spiste på drit lenge. Kjøpt noen potetgull og øl og cola, jeg, til morgen og cola også. Ja. Nei, jeg er all set, altså. Og så fikk vi melding av han der tjukken, som har jeg tjukken i kjelleren i fjor, men nå heter han bare tjukken. Jeg har lurt på hvor vi var, og det er om vi var i Sandefjord, og det er vi. Planen nå, ja, den er å ete. Ja. Og så møter han, så vi møter han om to timer, tenker jeg. Legger fra oss ting på hotellet, og så eter han, så møter vi han. Yes. Passe kjapt for meg. Vi har nettopp hatt en smakstest av Sprite med agurk på kanalen til Simen, ass. Ja, gå og sjekk ut den videoen, så kan du se hva vi synes. Men nå skal vi snart stykke å spise. Vi bare snakket litt med han tjukken, og kanskje han skal være med i stedet for. Jeg synes vi skal ta han med, for at han sitter alene og drikker, liksom. Vi må være hyggelige. Ja, så det... Vi kan ha det romantisk senere. Ja. Jeg tror du kan bli litt romantisk med tjukken, faktisk. Så må vi ha det som godis. Ja. Nå skal Simon ha smakstestet med ginger beer. Så nå starter jeg min. Nå skal vi finne tjukken. Nå skal vi finne tjukken. Går du ned trapp? Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle se. Nå har det faktisk begynt å bli grisefint vær ute. Dere ser det som sånn. Det ser veldig godt. Ja, der er 202. Hva er skjorta og sånn? Det er jo bra, vet du.
Da har vi kommet oss ned på kaja i Sandefjord, så nå skal vi finne food, peppers. Hva var det for noe? Han bare, det punner ned og så. Han begynner der liksom. Jeg sulten da, for faen. Da blir det mat da, jeg blir sulten. Ser sliten ut. Ja, jeg sliten, og sover dårlig i natt, altså det har vært så varmt. Varmt, ja. Ja, det var helt jævlig. Vet du, kuka med vifta i natt mens jeg lå og sov, da bare, hvem bor jeg vifta? Jeg bare... Jeg fikk velge hvilke pizza vi skulle ha, der er jeg veldig heldig. Kan ikke du ta en smakstest da? Smaket sikkert dritt så lenge du valgte, tenker jeg. Du har sett frekk, ass. Sånn tynn, fæl bunn. Var den bedre enn Heavy Heaven? Nei. Nei? Men ser jeg... Den var grei, men bunnen smaker ingenting når det er tynn bunn, ser du det? Det er ikke smak. Nei, det gikk det. Det er bra. Det er bra. Jeg gleder meg. Jeg laget Oreo-kake her forleden på kanalen min, så nå skal jeg smake på den fra Pepsi igjen. For jeg sier det hele tiden, den er best jeg smaker. Kan du holde kamera litt? Hvem er det som har kommet her nå, da? Det er Robby. Det er litt sånn der feil. Det er sånn brownie. Ja, det er sånn vi snakket om i sted. Det er sånn du skal lage kake. For bunnen hennes ble... Altså, den gikk rett gjennom, ikke sant? Ikke lag kake som du. Så skal du lage kake. Og du har oppskriften her, men du kan det. Du kan det. Du går inn på kjøkkenet og skal se på oppskriften, tenker jeg. Men det smaker som kakebunn. Det er no joke, altså. Det smaker som ordentlig kakebunn. Det må du kanskje gjøre når det er kake, da. Ja, men det er jo ikke noe oreokake. Det smakte bare oreo. Nå skal vi på hotell og dusje. Nå er det på tide. Ja, det var så fine dusjer. Det var så store dusjer på hotellet. Så store dusjer har de ikke, vet du. Norge, vet du, stygge landet uten store dusjer. Gjennom dager. Var du på kikken? Ja, nå. Jeg skrapet magen siste gang jeg var her, vet du. Det var en liten dusjkabinett, vet du. Fader. Det er ikke stort nok, vet du. Ok, men vi skal i hvert fall stygge på hotellet, og så skal vi fikse oss ordentlig. Så skal vi ut, og så skal vi på byen. På byen etterpå. Det er noe planen. Og så kommer du vel? Ja, jeg kommer, ja. Du kommer du? Du tar et par glass rødvin på byen, eller? Nei, hvitvin. Hvitvin, ja. Prosecco er jo... Prosecco er dritig, ass. Det er konge. Har du smakt prosecco før? Prosecco... Kanskje prøve det etterpå, et par flasker? Jeg kan godt tøve, ja. Jeg gjør det. Nå, ok. Kjøpte den her Bad Mango. Ganske fett design. Veldig, veldig dyr. Jeg betalte 120 kroner for to stykker. Det var sånn 68 kroner eller sånn per stykk, så det er liksom litt over 120. Anyway, jeg er veldig, veldig glad i mango. Så alt som har med mango å gjøre er egentlig positivt. Men øl og mango er rar kombinasjon, tror jeg, altså. Tror jeg også. Så det her blir spennende. Jeg må bare sette det her ned og så bare... Oi, shit, det spruta jo overalt her. Åh, gud, det lukter veldig mango. Åh! Åh, fy faen, jeg og Ola testet noe øl på podcasten vår, vet du. Ja. Åh, den der lukta som noen av det vi har testet, det er helt pyton, altså. Det lukter mango. La oss taste it. Kom på kjøkkenet, og jeg skal klappe den inn. Ass, det var ikke helt... Det var ikke helt din greie. Nei, det var ikke helt min greie. Jeg er klar. Har du drept det? Nei, jeg bare sa ikke. Men du, jeg har en sånn taste-test. Her smak på den der. Bad mango. Ok, hva er dette for noe? Bad mango. Det sier seg selv. Det er veldig bad mango. Men faen, med det samme du filmer... Hva er det der for noe? Det er mango. Med det samme du filmer, vet du, når vi har noen smakstest. Vi kjøpte Sprite med smak av agurk også. Agurkvann. Ok, den der smakte helt jævlig. Den er veldig... Den er for mørk. Den smakte liksom Uber-pils med mango... Mango-ettsmak. Hva faen? Ja, men den var rar, men den... Ja, den her var i hvert fall ikke gæren, men du kjenner jo den agurk sånn... Sånn som agurk-skale smaker. Ja. De har puttet skald, agurk-skald i Spriten. Det er dårlig. Det må være sånt, ass. Men det her er jo... Spill musikk! Da har vi kommet mot slutten av videoen for denne dag. For denne kveld. Hva filmer av meg? Nye! Ja. Hei! Ok. Til alle dere her ute. Oppfør dere! Stay in school! Don't do drugs! Ikke drikk! Miss Betta, følge med. Ja, ok. Pass på dere. Ok, det her er for slutten. Og så bare, hei! Det her er da slutten på dag, fredagskveld. Nå skal vi på forspill et annet sted, og det skjer alt moro. Så snakkes vi på lørdagens vlogg fra selve rettighetsmessen. Ha det godt.